Kristine, Andreas, Gustav, Fred og undertegnede. Så da er vi de som skal være der. Fred møter i stedet for Kjersti i dag. Så da tror jeg vi bare drar i gang, ja. Du hører oss, du også, Gustav? Ja da. Ja, fint. Ja. Skal vi se, nå blir det litt. Da har vi en saksliste i dag som går fra sak 10, 21 til og med sak 22, 21. Er det noen som har noe til sakslista, så si ifra. Så er ikke sett, da kjører vi etter den. Og så er det jo sånn at undertegnede er inhabil i sak 13-21, boligutvikling på Krøderen, i og med at det også da vedrører junior. Og i så måte så har jeg da forberedt at Bjørn Christian Bråten kommer inn i stedet for meg. Så får vi da ta en litt av kort pause før han kobles inn på, for han er klar til å være med oss, men vi må ringe opp. Og så skal Kristine ha bedt om fritak fra klokka ca. 10.15 og en halvtime, tre kvarters tid da. Sånn at hvis vi kunne koordinere dette, at vi kunne koble på Bjørn Christian, og at samtidig som Kristine, og da spør jeg om det er noen veien for at vi stokker litt på sakslista for å få til dette teknisk. Er det noen som ytrer seg mot det? Nei, helt greit for meg. Helt greit, fint, bra. Da prøver vi. Når jeg først har ordet, så har jeg et par-tre småting som jeg vil ta opp underveis, eller til slutt, eller nå med en gang. Det får vi nå bestemme. Da tar vi det til slutt, Gustav, hvis det er greit. Ja, ja. Det er fint. Da skal jeg notere meg det. Da setter vi i gang. Godkjenning av møteprotokoll fra møte 21. januar. Vi har vel ikke fått inn noen endringsforslag på den. Er det noen som har noe nå, eller så går vi i retning av godkjenning av den. Da er den godkjent. Sak 11.21, Slettemoen avfallsmottak. Der har vi fått et tilbud om å kjøpe ut grunnen og tomta for avfallsmottaket. Og det ligger jo da i saken her. Mye bakgrunn for det. Jeg tror ikke vi behøver å innlede noe mer på det, men forslaget er jo da fra kommunedirektøren at vi gis i oppdrag å kjøpe dette området til en pris av ca. 1.025.000 da, med da de tinglysning og saksbehandling som dette innebærer. Og at det tas opp da et lån, og som da fordeler seg på renovasjon, avløp og spredt avløp, sånn som det er sagt med prosenter her, og 40 år. Da gir jeg ordet fritt på den. Bruk Hanna og muta når vi ikke har ordet, så er det veldig bra, for da ser jeg det godt. Andreas, vær så god. Takk, Arfør. Jeg har bare et spørsmål angående dette med kjøpe/leie videre. Skjønner jeg det riktig at vi har leid for 40 000 i året? Og så tenker jeg litt på hvor lenge det er at vi skal ha det området. Jeg skjønner at det er vi som må sanere det ut på et eller annet tidspunkt. Men er ikke på trappene snakk om nye områder, og er det da lønnsomt å leie det videre i stedet for å kjøpe det nå? For jeg skjønner jo sånn at hvis vi skulle ha det i 20, over 20 år, så ville det kanskje lønne seg å kjøpe det, men jeg vet ikke hvor lenge vi skal ha det. Så om administrasjonen kanskje kunne svart noe på det. Takk. Vi kobler på Roy, sånn jeg har forstått det, så skal vi ha et levetid, men Roy kan utdype det. Vær så god, Roy. God dag, hører dere meg? Ja da, det gjør vi, fint. Det er bra. Det er evigheten som tidsperspektiv. Vi vet jo ikke sikkert det, men sånn som det, så vi kjøper primært i området, eller administrasjonen legger frem forslag om kjøp av området, ikke primært fordi at det er avfallsmottak der, men fordi at det er avfall i bakken.
Dette er jo en såkalt dødisgrop, som rett og slett er blitt fylt igjen med søppel og møkk lenge før min tid her på jord, og så kanskje fra 60-tallet allerede. Oppstarten er rett og slett litt ukjent for administrasjonen i dag. Sannsynligvis er Gustav svaret på det også. Men det er sånn at vi tar sigevannsprøver der ute, og det er et prøveprogram som er lovfestet til minst 30 år, og avhengig av resultatet så kan det bli mye lenger. Vi har en festavtale som er utgått og som må reforhandles. Så gitt at avskrivningstiden også er 40 år, så anser vi dette for å være god økonomi for Krøsser og kommunen. Ja, takk skal du ha. Da er Gustav, vær så god. Ja, den avtalen, den vil jeg gjerne ha tilsendt nå, så vi har den og kan studere den. Den som vil da ha gått ut. Så jeg ser hva som står der i forhold til ting som er lagt inn der i forhold til videre opsjoner på leie eller kjøp eller hva det måtte være, at vi rett og slett får avtalen. Så vil jeg også da kanskje be om at vi fram til kommunestyremøtet får en beregning hva det koster med å kjøpe kontra det å leie. Jeg tok bare et sånt kjapt regnestykke, da tok jeg nå bare 20 år. Og da er det jo ikke noe tvil om annet at det lønner seg å leie. Hva det koster oss i håper sagt 40 år eller 100 års perspektiv, det skal ikke jeg si noe særlig om, men det går jo veldig fort å regne i alle fall i et 40 års perspektiv. Så at vi får de tingene på plass til kommunestyret, så vi har litt grann mer bakgrunn. Det er jo ikke noe stor sak, og ansvaret for å ivareta det kan vi jo selvfølgelig ikke fri oss fra. Det ligger jo der. Og dette er jo en gammel dinge som det er satt ned som en Roy sier noe kommer her og der for å ta ut prøver for å se om det er noe sigevann til Snarenselva og eventuelt til Mysekjenn. Men få på plass til neste korsvei, og det vil si kommunestyret, selve avtalen, og et lite regnestykke som sier litt om perspektivet på det med å eie kontra det å leie. Roy, vil du kommentere eller svare på det og i forhold til det ønsket fra Gustav her? Jeg har jo bare lyst til å selv før du får ordet og si at vi vet vel, men det er litt viktig hva som står i gjeldende avtale, for den binder jo også ny eier av Nordvassenrud, men på en annen side, den prisen som har vært, den er jo sikkert opp til forhandlinger, det er jo ikke sikkert det blir 40 000, men det må jo da, det ligger kanskje noen føringer i gjeldende avtale uten at jeg vet det, som Gustav da spør om. Men Roy? Ja, så ordfører og formannskap, vi skal selvfølgelig ettersende informasjon som etterspurt. For øvrig så er det gjort en veldig enkel, vi kan utdype for så vidt, en beregning i saken. Med inflasjon og så videre, så er dette innspart over 20 år, og når du anbefaler til å ha avskrivningstid over 40 år, så halverer du jo årsprisen på dette her, måte der vi er i dag. Men vi kan absolutt utdype det hvis det er ønskelig. Fint, bra. Nei, jeg har ikke sett noen andre hender oppe. Da forstår jeg det dit hen at enn så lenge så går vi for, hvis jeg ikke tar feil, det som da kommunedirektøren har innstilt på, og så får vi med inn til kommunestyret disse tingene som det nå er spurt om. Høres det greit ut? Det tyder på det. Da går vi videre, og da setter vi søkelyset opp på Høvden framgrimlig, og i forhold til da de rundene som har vært med grunneierne og interessentene i det området. Bare veldig kort fra min side, litt så vi er inne på bakgrunnen her. Det var jo da initiativ, som det står i saksdokumentene, til et større område som da eventuelt kunne da gå inn i en områderegulering. Da var det flere grunneiere inn i bildet, og da var det hele området fra og med Glesjønn-området på Rånsida og fram da til og med Framgrimli og Grimliskauen. Så gikk jo ikke det. Det var ikke enighet mellom grunneierne.
Og så er det jo da nå de interessentene som da er på selve Høvdekøllen eller i området og i området rundt der, samt da eier av Framgrimli, som nå er i drøftinger. Og vi har hatt noen møter med dem som jeg også har vært med på, som da sier litt om hva slags tenkning en bør gå videre med når det gjelder disse områdene. Det er jo sånn at mellom Framgrimli og Hovden og de interessentene som er på Hovden, så ligger det også en, to andre grunneiere som da ikke er inne i bildet direkte for sine områder. Og tanken her er jo da at, som det står i saksframlegget, at de nå planlegger de tre reguleringsplanene som er på Hovdekollen, prøver å baka de sammen, og at det også tenkes et planinitiativ fra Framgrimli, fra Alf Kjernås, og at dette da tas opp med regionalt planleggingsforum, er det vel det heter, og får synspunkter på det der igjennom, for da å få grunnlag for å eventuelt gå videre med en eller flere av disse initiativene. Men det er vel i hvert fall tenkningen grovt, den tenkningen som ligger bak dokumentet som sådan. Men gjerne supplere meg litt, men hvis det er spørsmål, så kan sikkert administrasjonen utdype mer. Heng dere på om jeg har oppfattet det riktig, eller det trengs å utdype. Men ja. Gustav, vær så god. Nei, jeg skal ikke utdype, men jeg vil ha litt sånn små kommentarer til selve saken, for å si det yes. Sånn. Kom igjen. Kom igjen, du. Dette er jo, eller var jo, som du sier, et kjempeområde, og kunne vel vært en annen planstatus eventuelt på det, men så kokte det jo ned til 25% bare av det som var opprinnelig. Så vi sitter igjen da med et forholdsvis lite område. Så sånn som saken er lagt fram, så er jo det en grundig beskrivelse av hele saken. Veldig bra. Det henges på kommuneplanens samfunnsdel, og det er viktig. Den ligger jo og skal jo ligge i bånd for alt vi gjør. Så det er veldig viktig. Så jeg synes den innstillingen som dette ender opp med, den er grei. Det var kort i første runde i alle fall. Mm. Ja. Flere som ønsker ordet på dette. Det er jo også sånn da at de interessentene, de er fortrolige med den tankerekka som ligger bak innstillingen her. Kan jeg bare også si det. Skal vi si at vi går for det som da er administrasjonens innstilling her? Og at det blir framdrifta i saken, sånn som jeg også da ekstra kommenterte fra min side. Ja, det ser greit ut. Det? Ja, veldig greit. Bra. Da legger vi det til grunn, og da er formannskapet som da fatter det forslag til vedtak som er her. Den skal ikke da til kommunestyret i denne omgangen i alle fall. Greit. Kan vi da, som jeg sa innledningsvis, hoppe over sak 13 og så gå videre på sak 14, sånn at vi da kan koble på Bjørn Christian på sak 13 og koble av Kristine når den tid kommer, sånn at Bjørn Christian da kan bli med derfra, cirka kvart over tid. Da gjør jeg det. Da er det en prinsipiell vurdering som går på konsesjonsvurderinger. Og selvsagt er det noe som er vanskelig, så er det jo konsesjoner, odelslov og så videre. Det som jo er veldig klart som ligger til grunn, det er jo drivepliktbiten. Men her ønsker administrasjonen at vi skal gi noen retningslinjer for behandlinger av konsesjoner fremover,
for at man skal ha noe mer eller rammer å forholde seg til. Så er det jo også sånn da, som det står i saken, at ja, det må jo også for enkelte saker bli en vurdering på enkelte ting. Ikke minst i forhold til det hvis noen ønsker å kjøpe seg opp med mange eiendommer i forhold til dette med boplikt, hvorvidt det er egnet for å hevde boplikt eller ikke, og i forhold til om noen andre kan ivareta boplikta, og at driveplikta selvfølgelig ligger til grunn. Det er vel litt av på en måte hovedproblematikken i det. Men her ligger en ganske grundig vurdering av de ulike tingene, og i bånd så ligger jo da det nasjonale målet om at landbrukseiendommer i størst mulig grad skal eies av fysiske personer som selv bor og driver eiendommene, og at vi må være varsomme med å slippe til andre typer selskapsformer. Men det kan jo da være ting som taler for at for eksempel et AS kan opprettes når det gjelder driften av en landbrukseiendom. Det ligger jo også i ting som er lagt inn sentralt ifra. Men vær så god, da gir ordet fritt. Gustav, først, vær så god. Ja, dette er jo også et område som jeg ikke har peiling på, for å si det sånn. Så, men sånn veldig kort, så støtter jeg jo veldig det du sier til slutt der. Altså, de støtter, jeg gjør vel ikke det. Jeg har jo motforestillinger i alle fall til de grader om at AS skal sitte som eiere av eiendommer, for eksempel i Krøpsra eller også andre steder selvfølgelig. Det ser jeg som, det må vi prøve å unngå for enhver pris. For da har vi vel kanskje tapt og mistet kontrollen på en del ting. Det er vel saker uten sammenligning, Krøsra er jo lite, men det er vel saker med store eiendommer hvor ting kanskje har gått over styr. Det er et AS, det selges aksjer, det mister kontroll på det som er, og det er ikke bra. Det som er vesentlig er at det skal bo så mye folk som mulig utover på bygdene. Og da er jo den boplikta, den er jo viktig, men i noen sammenhenger, som vi har i et par saker etterpå her, det er vel ingen tilfeldighet at denne saken kommer først, og så kommer andre saker etterpå. Du har nok rett. Okay. Ja. Hva sa du? Ja, det er riktig det. Mm. Ja, jeg er såpass skjønt jeg, og selvfølgelig. Ja. Så, sånn er det. Men det er ikke noe, jeg har ikke noen motforestillinger jeg mot dette, men som sagt, jeg kjenner ikke alle lover og kroker og krinker, for å si det sånn, i dette her, men sånn i utgangspunktet så er det greit, men har vi ivaretatt godt nok at vi ikke åpner opp for fritt fram for AS? Det er et spørsmål. Mm. Kan du svare på det? Det kan, vi kan ta en litt flere først, og så kan vi komme tilbake satt, og kan administrasjonen si litt rundt det. Jeg har satt opp en, jeg sier Guro er her, men Fred først, og så har jeg satt meg opp litt selv, og så Guro kan svare tilbake på disse tingene. Fred, vær så god. Jo, takk for det. Nå var vel Gustav egentlig innom de punkter jeg tenkte på, og det som er overordnet her er jo at det skal bo folk i huset, synes jeg. Og at det ikke bygningsmasse da blir gjort om til fritidsboliger og sånt, noe som gjør at vi har mindre boliger å spille på, mindre folk i bygda. Så jeg støtter at vi er litt strenge på det, og kanskje går litt utover de nasjonale retningslinjene også, sånn, i vår vurdering. Så det var, jeg støtter det som ligger der. Takk. Før Guro så har jeg lyst til å si at ja, jeg også støtter veldig det som ligger her. Jeg tror det også legger rammer for at vi er varsomme, og veldig varsomme med å tillate AS-er.
Vi kan jo da se, og det som Gustav var inne på, at eiendommer da kan bli, eller deler av eiendommer kan bli solgt ut på også utenlandske hender. Det er vi lite tjent med, eller kjøpt opp av personer som gjerne ønsker å posisjonere seg på eiendomssida, sånn sett. Og driveplikten ligger i bånd, sentrale regelverk ligger jo her. Sånn at jeg synes, og så blir det jo da en vurdering, blant annet i forhold til det jeg sa innledningsvis, i forhold til om det er brukbare hus på eiendommen som det går an å bo, og hvem som da ivaretar bodelen. Jeg tenker blant annet det på det som står om her, foreldre som da bor på gården, mens det overlates driftsansvaret til neste generasjon. Det er sånne ting som da blir i vurderingen. Men det var nok fra min side. Guro? Ja, hei. Bare for å svare kjapt på spørsmålet til Gustav, så er jeg helt enig om, og det er administrasjonen i vår seksjon også, at vi ønsker jo ikke AS mer innpass enn vi må. Og reglene er at det er en kan-regel i konsesjonsloven, at AS'er kan gis konsesjon, men at det skal være en fordel for landbruksdriften, denne AS-formen. Og der har vi helt fint til å vurdere om vi synes at det er det, og synes ikke vi at det er det, så kan vi avslå. Og det er, da følger vi konsesjonsloven, men vi må vurdere, det er det som er poenget. Men vi er ganske, jeg opplever at vi er tydelige når vi vektlegger det nasjonale målet, om at det er fysiske personer som skal eie, og helst også bo. Og at vi har fokus på denne fordelen som skal vurderes. Takk. Takk skal du ha. Da har Gustav, du Fred, hva har du bedt om ord igjen? Nei, det var nok en såkalt gammel hånd, ja. Ja, ikke så gammel da. Gustav, vær så god. Ja, nei, det var jo greit, Guro. Ellers så har jeg jo litt det utfyllende, for jeg ser jo selv. I punkt 4 da, i vedtaket så står jo noe som er vesentlig, så det ikke at det her blir en sånn fritidseiendom, upersonlig boplikt med fritidseiendom som leies ut som korttidsleie. Det står jo at når det settes vilkår om upersonlig boplikt, skal det stilles krav om fast bosetting, helårsbosetting. Og det vil si at vi har mulighet for, og det ligger da i regelverket, at vi kan forlange at folk skal bo der, og ikke at det skifter fra uke til uke med korttidsfritidsbosetting. Så den føler jeg meg vel trygg på, at vi følger opp det punktet der, så er jo det med at det bor folk der viktig og ivaretatt. Da har Fred kommet med en ny hand. Vær så god, Fred, fra Guro. Nei, igjen så var det vel det bare noe henger, tror jeg. Aha, ok. Ja, men Guro, vær så god. Ja, takk. Det er også viktig å presisere i forhold til den upersonlige boplikten, så åpner vi opp for å kunne vurdere det. Men helt klart at det skal stilles krav om helårs bosetting, og for de større eiendommene så skal det være et vilkår, tenker vi da, at ny eier skal eie og drive landbrukseiendom i kommunen fra før. Så hvis det da zoomer inn et AS her som påproper seg å ha fordeler, som vi kanskje kan se oss, for så vidt se oss enige, så vil vi da også si at ja, men da må du drive selv, for eksempel. Men så er det bare, jeg tror det er viktig å ha fokus på det at samfunnsdelen også sier jo at den største utfordringen vår er fraflytting. Vi har mål om vekst og utvikling. Og da ønsker vi jo at det skal bo folk, som dere sier, på gårda. Men at det er rom for å vurdere upersonlig boplikt, der i første omgang ny eier bor og driver eiendom fra før, og disse unntakene, for eksempel der foreldre sitter på gårda. Takk skal du ha. Gustav? Ja, det var jo for så vidt det som Guro sa der, som er vesentlig og som ligger i bånd, det har jeg sagt før i dag, og det er jo samfunnsdelen, altså kommuneplanens samfunnsdel. Den er vedtatt, den skal ligge i bånd for alt vi gjør stort sett fremover. Så det er litt viktig. Og hvis det
ja, da, la oss si hvis det dukker opp et tilfelle da, hvor, hvor en eller annen eier som har opp til flere gårder i Krøstra finner ut at han skal danne et AS, så vil jo det kreve en ny konsesjonsbehandling, antar jeg, og bli ivaretatt på en måte som gjør at det da er lite sannsynlig at vil bli vedtatt, eller hva, Guro? Hvis det dukker opp, hvis for eksempel jeg hadde eid 5 gårder da, så hadde jeg finnet ut at nei, det er mer tjent med at jeg har et AS. Hvordan ville den saken vært håndtert? Ja, Guro, kan du eksemplifisere det? Ja, det kan jeg godt forsøke. Hvis du eier 5 gårder og driver alle disse gårdene dine selv, og ønsker ut fra egne forutsetninger å danne et AS, for det, det synes du er lurt for deg da, og din virksomhet, så må jo vi, når vi får den konsesjonssøknaden inn til oss, vurdere fordelene for landbruksdriften av at disse eiendommene skifter eierform fra personlig eie til, til et AS. Og jeg har vanskelig for å se, og det har jeg diskutert med tidligere kollegaer i Landbruks- og matdepartementet og fylkesmannen, at jeg har vanskelig for å se hvilke fordeler landbrukseiendommen skal ha av at dette er et AS kontra personlig eierskap. Men det må da vurderes i hver enkelt sak. Og så vil vi jo da lande ut på noe jeg tror at, at vi, vi kan ikke klare å regne hjem fordelene i en sånn type sak hos oss. Kort og godt, bra. Greit, bra. Da ser jeg ingen flere hender på denne saken. Jeg synes vi her har et regelsett som jeg føler vi er veldig fortrolig med, og det skjønner jeg på dere andre også, at vi praktiserer i henhold til det her fremover. Og så blir det selvfølgelig, som Guro og flere er inne på, at noen vurderinger blir å måtte gjøre, og da blir det også å løfte det til eventuelt politisk behandling og vis. Men jeg synes grunnregelverket her er veldig i tråd med hva jeg også kunne tenke. Så det forstår jeg dere andre på. Det er godt vi er enige om det. Flott. Da legger vi det til grunn. Bravo. Da går vi på sak 1521, som da er en konsesjon i forhold til Erling Brekka og gård nummer 193, bruksnummer 1. Og det er som Gustav var inne på, som jeg selv var også inne på, at det var jo veldig naturlig at vi har disse to konsesjonssakene da i etterkant av de prinsippene vi nå har lagt til grunn. Så da er det sak 1521, konsesjon Erling Brekka, gårds nummer 193, bruks nummer 1. Vær så god, ordet er fritt. Da, det er da anbefalt at han får konsesjon fra administrasjonens side, og her er jo da den vurderingen i forhold til boplikt som ligger til grunn. Vær så god. Da ser jeg ingen, og da tolker jeg det dit hen at ja, her praktiserer man saken etter det regelverket som vi akkurat har vært igjennom, og at det er greit for oss. Forstår jeg dere riktig da? Ja da, kjør på. Kjør på, fint, takk. Da er det neste sak, og det er også en konsesjonssak. Hans Terje Hammermoen, gård nummer 223, bruks nummer 1, og da er vi på Risoddskauen. Og da er det igjen det samme bakgrunn og grunnlaget her. Noen som ønsker ordet i den saken? Nei, ikke annet enn at det er kanskje et par sånne, da er jo jeg den som da leser veldig nøye, og det er kanskje noen et par småfeil i teksten her som kanskje kan rettes opp. Nå, ja. Kan ikke du komme med det? Det står jo på side 37 da, så står jo i kommunestyret den 11. i 2. i 2021, står det. Det skal vel i tilfelle være noe annet som står der. Tipper jeg. Mm-hmm. Ja. Ja, men det er godt du er nøye. Det er jo flisespikkeri, men det er klart en eller annen gang så er det noen som kanskje skal lese av det, så begynner de å lure på hva er egentlig som har skjedd. Bra det da, det regner med den korrigeres. Flott.
Men da vi enige om konklusjonen her, at Hans Terje gis konsesjon, og så det de vilkårene i de to strekkpunktene, nei, tre strekkpunktene som ligger til grunn her. Da forstår jeg at vi enige om det. Fint. Så vi på rådet for Norefjell, Reinsjøfjell. Det jo da oppfølging av handlingsprogrammet som ligger da knyttet til regional plan for Norefjell, Reinsjøfjell. Den regionale planen skal jo være en retningsgivende plan. Nå det jo ting rundt den da som til departementet, men Viken har jo da fått i oppdrag og tatt oppdraget med å etablere dette rådet, og det står i da på en måte behandlingen i fylkestinget om at dette rådet i hovedsak bør bestå av ordførerne i de berørte kommunene, det vil si Nore Uvdal, Nesbyen, Flå, Sigdal og Krøsra. Og fylkesråden, Anne-Beate Tvinnereim, har da selv sagt at hun vil lede dette rådet, for dere ser at det har vært ett møte, og der deltok jeg da med det forbehold at jeg da var, for vi hadde ikke rekke å oppnemt før nå vi har saken i dag, så jeg deltok bare på sidelinja, for jeg hadde jo ikke noe formelt grunnlag for å være der, men for at Krøsa kommune skulle være med. Og så har da Tine Nordmann, ordføreren i Sigdal, blitt nestleder i det rådet. Og der jo da i tillegg flere instanser med, og som dere ser av fylkesrådets vedtak, så jo både fylkesråden for plan og miljø som leder rådet, fylkesråden for næring og tannhelse, det en litt rar kombinasjon, spør du meg, men sånn det, blir jo da med, og fylkesråden for plan og klima og miljø blir også da med, og tillegg så jo da reindrifts, hva heter den organisasjonen da, ja, de skal jo også, altså de som ivaretar reins levevilkår, skal også være med i det rådet fremover. Men her jo da saken at, og her skal det lages blant annet sti- og løypeplan, det jo noe som Krøsra har, som ikke de andre kommunene har, og så skal det også da jobbes for næringsutviklingsinitiativer, og som da Viken skal være tungt med på i disse berørte kommunene rundt Reinsjøfjell og Norefjell. Og det er ikke tatt så veldig mye initiativ på det enda, men det kommer man tilbake til. Men spørsmålet her er dere med at ordføreren oppnevnes som representant i dette, og varaordføreren da personlig vara, sånn som de andre kommunene har gjort? Det nikkes. Da forstår jeg at det greit, og så får vi komme tilbake igjen når dette begynner å materialisere seg etter hvert, hva som berører oss i sånn måte. Greit. Da vi på Høge Varde, eller på Høgevar, som jeg pleier å si. Jeg sonderer litt mellom Høge Varde, hytteområdet, og Høgevar, som toppen. Det den måten jeg klarer å differensiere mellom de to tingene på. Men kafeterian oppå der jo da nye drivere på, Jarle og Ingrid Huseby, som da søker om skjenkebevilgning. Og de tok prøva i går og bestod, og så kommer det vel en tilleggselement her som du kan orientere om, Stig Rune, det ikke så? De ønsker vel en noe utvidet skjenketid, var vel brakt inn av Anne Jokerud i går. Kan du bringe oss litt inn i det? Skal prøve. Da må jeg dempe min, så kommer Stig Rune inn i bildet på det. Der, ja. Da står det følgende på min skjerm. Både skjenkestyrer og stedfortredere har i dag bestått kunnskapsprøve. De har i dag gitt uttrykk for at de ønsker skjenketidspunkt frem til klokka 24 i stedet for klokka 16.
skjenking fram til dette tidspunktet vil være unntaksvis, men da slipper de å søke ekstra for det spesielle anledninger. Så vurderingen at dette har noe betydning for innstillingen. Men jeg skal høre med Anne som er med oss om det er noe mer å legge til den saken før vi, går videre. Anne? Hører ikke Anne. Hører dere Anne nå? Anne, vi hører deg ikke. Kan ikke du, Anne, hvis du ikke får til det, ringen stiger unna oss og fortelle det du kunne fortelle oss, for han formidler det videre til oss. Der, ja. Da venter vi bitt litt, Rianna, så får Stig Rune beskjed. Det er veldig greit å ha flere muligheter for å snakke med hverandre. Gustav, det er denne teknologien, da. Du bør se på innstillingen som står der. Ja, det er riktig det. Data er noe dritt, men jeg var akkurat bort og la i ommen, så jeg fikk ikke svart med en gang. Nei. Nå snakker Stig Rune med Anne, sånn at da får han de opplysningene. Dette kunne vi enkelt gjort, det vet du. Anne hørte oss, vi kunne bare vedtatt at ta tommel opp i forhold til at det var greit. Kort og greit. Brenner av det? Ja. Nå tror jeg de klarer opp her, så da tror jeg vi avventer det. Ja. Ja, men greit. Fint. Ja. Da gir jeg ordet til Stig Rune. Vær så god. Det var ingen informasjon utover det jeg sa. Det som vi må gjøre hvis vi synes det er ok, er å endre innstillingen fram fra 16 til 24, som da vil kunne bli vedtaket. Det er unntaksvis at de ønsker å benytte seg av servering og skjenking etter klokka 4. Det er ved selskaper og sånne type arrangementer. Er det en informasjon vi har? Takk skal du ha. Da fikk dere med dere den, at innstillingen fra Stig Rune er at vi da setter skjenketidspunktet 11-24, og at vi er klar over at det er i helt spesielle anledninger, for de har jo ikke oppe ellers. Sånn sett, hvis det er da selskapelig eller andre ting, hvor de da benytter hyttene på Høgvald til. Er det noen som ønsker en annen tenkning på det området der enn det jeg nå var inne på? Da sier vi ja til den, at de får konsesjon på det. Så er det en sak som vi da ligger igjen vel litt fra i fjor, men som løftes inn nå, og det er jo da forslag til retningslinjer for frivillighetspris i Krøsra kommune. Og at her snakker vi om et kunstverk og et pengebeløp, 15 000 kroner,
Og det blir jo selvfølgelig kommunestyret som til enhver tid fastsetter dette her, men det er et forslag til retningslinjer for tildeling av denne frivillighetsprisen. Og det er de retningslinjene da i form av 11 kulepunkter, inklusive det jeg sa om beløpet, som da er forslaget fra administrasjonen her. Noen som ønsker ordet? Fred, vær så god. Ja, veldig bra at dette kommer på plass. Dette er jo noe vi har maset litt etter. Det ble jo satt av penger i 2020 for utdeling. Så det er veldig bra at det kommer på plass. Vi har bare en lite ønske om endring på kulepunkt 1. Og det er så enkelt at vi bytter ut ordet kan med skal. Det betyr at det skal deles ut hvert år. Jeg kan legge forslaget i chatten, men det er så enkelt som at bare bytte ut kan med skal. Ja, ja, men det er veldig greit oppfattet av det. Da har jeg Andreas og så Gustav, og så først så da gir jeg ordet videre til Andreas. Vær så god. Takk, ordfører. Jeg har et spørsmål på en måte litt i sammenheng med det Fred snakket om nå. Det er spørsmålet bare om vi skulle gitt nå i 2021 til to stykker, siden det da var avsatt også i 2020, men ikke delt ut noe. Ellers så er vel det 15 000 som ikke er delt ut, men som skulle vært delt ut. Ja, det får vi vurdere dere formannskap. Men Gustav, vær så god. Ja, jeg støtter jo det begge de to andre har sagt, for så vidt det kommer sent. Det gjør det, men ok. Det jeg lurer litt på er jo frivillighetssentral. Det er jo sagt her at lederen av frivillighetssentral skal være med, og det er jo greit. Men så har vi jo for så vidt ingen leder, men så er jo spørsmålet mitt, den frivillighetssentralen, hvordan er den? Hvordan fungerer den? Vi fikk vel en del 100 000 kroner kanskje til å starte en sånn frivillighetssentral. Hvordan er status på den? Kan noen fortelle meg det når vi nå først har det med frivillighetssentral som en del av det forslaget som ligger her? Ja, til grunnen som jeg ser på, han sier han kan svare på det, og da tar vi det før vi går videre på vurderingen av dette med kan-skal, og dette med om vi skulle ta en dobbelt utdeling i 2021. Så vær så god, til grunnen, først på den frivillighetssentrale delen. Det er dessverre sånn at frivillighetssentralen fremdeles er under arbeid på å bli opprettet. Og grunnen til at den representanten foreslås her er at i disse avstandsanlegget er planlagt at den første tildelingen skjer mot slutten på 2021. Og da vil vi ha den opp og gå for fullt, og at lederen vil kunne sitte i en jury og dele ut prisen da. Så var det ytterligere i forhold til de pengene som vi vel muligens fikk, altså. Det var på et tidspunkt til og med 2019, tror jeg, kanskje inn i 20, så var det vel snakk om en 300 000 kroner som skulle deles ut fra staten da, til frivillighetssentraler, til å opprette frivillighetssentraler. Det er jo nå redusert med den regjeringen som sitter. De har jo redusert det drastisk, for nå er det vel kanskje under 100 000, men fikk vi penger, eller fikk vi ikke penger? Størrelsesorden 400 000. Og hvor er de pengene tilfellet? Stig Rune kan kanskje svare på det, jeg vet ikke. Eller andre i administrasjonen. Vær så god, Stig Rune. Vi fikk penger i ramma opprinnelig. Det tror jeg var for 2020. Så har det skjedd noe nå, men da skulle jeg hatt med meg Anne-Marit til å gi et utfyllende informasjon. Men jeg tror hun er opptatt med vaksinering og er der i dag.
og Tute er med oss, så jeg må komme tilbake så det kan bli informasjon om det når, når den skal behandles i kommunestyret. Ja, det er det. Det er vaksinering som pågår nå, og det er pri 1 for tiden, så beklager at ikke hun er med, så da kommer vi tilbake til det spørsmålet. Men, det er litt viktig at vi kanskje gjør de tingene som vi skulle. Ja. Dette har jo vært et mål en stund, at vi skulle få i gang en sånn frivilligsentral, og som vi nå også snakker om, så har vi vel sannsynligvis fått størrelsesorden 400 000. Og så har vi det fortsatt ikke, så det bør vi nå få fram mer info om hvordan den saken da står. Det tar vi inn til kommunestyret når vi får klargjort den biten der. Men synspunktet på dette med kan skal og dette med om vi skulle dele ut dobbelt i 2021, i og med at dette lå jo inne allerede i fjor. Hva tenker dere andre på det? Det er jo forslag fra Gustav om at vi tar dobbelt tildeling, forslag fra Fred om skal. At vi gjør det var vel Andreas som foreslo dobbelt tildeling og ikke meg. Ja, det er unnskyld. Beklager. Ja, det er riktig. Dere andre? Skal vi gå for Kristine? Ja, altså bare kort inn på det. Det er jo for så vidt riktig det, at penger er satt av. Da er det vel greit å tydeliggjøre at dette innfører vi nå, og deler ut to igjen. Smell. Er vi enige om både skal og at vi tar sikte på, gitt at det er kandidater, og det er jo, til at vi tar en dobbelt tildeling nå i 2021, når disse retningslinjene blir vedtatt i kommunestyret, og da med ordlyden skal. At vi løfter det til kommunestyret sånn. Og at vi tenker i den retning. Yes, tyder du er enighet på det? Greit. Fint. Da er det sikkert mange som fortjener en sånn pris. Det, vi vet jo om mange. Da er vi over på sak 2021. Det er da kultur- og idrettsstipend. Og her er det da tre nominerte. Og det er altså to søknader og to nominasjoner på til sammen tre kandidater som har kommet inn. Og det er de tre jentene som står her, enholdsvis alpint, og da søskenpar på, som driver med slegge. Og nå er det jo sånn at de to sleggekasterne, de, og spesielt Ruth Margrethe, er jo da, trener jo i Modum i så måte, sånn sett. Innstillingen er at Ruth Margrethe Austad Nilsen får dette kultur- og idrettsstipendet som da som gjelder da tilbake i 2020, altså sleggekaster. Da er ordet fritt. Andreas, vær så god. Yes, takk, ordfører. Jeg stiller meg bak innstillingen. På bakgrunn av de resultatene som Ruth Margrethe har hatt. Det viser jo at det gror godt også på friidretten, og det er veldig bra. Vi vet jo også at det gror godt også i alpint og langrenn, og det er gledelig. Det jeg kunne tenkt meg sånn for neste år er at den er mer synlig, altså det søknadsprosessen, på en måte utlysningen av stipendiet er mer synlig neste år. Både på hjemmesider, Facebook-sider, ja, med tanke på at dette her går ofte ut til ungdom også, at dem, både kanskje foreldre og tilskuere i forskjellig grad, er klar over at det er noe som deles ut, og når det deles ut, og når fristen er, og så videre. Men utenom det, så stiller jeg meg bak innstillingen. Takk skal du ha. Det er et klart signal til den videre prosessen fra Andreas, og det er vel noe vi sikkert kan være med på. Andre som ønsker ordet? Da tyder det på at vi er enige her om at Ruth Margrethe Austad Nilsen får dette stipendet, sånn sett. Så det er kjempefint. Det er innstillingen da til kommunestyret som skal ha den endelige beslutningen på det. Greit.
Så er en sak som vi vel var litt innom, i alle fall i orienteringssammenheng, og nei, vi hadde den jo i administrasjonsutvalget sist vi var samlet i forkant av formannskapet. Og det gjelder jo da KS sitt debatthefte, som vi får et sånt debatthefte, så vidt jeg forstår, hvert år. Og i år så er det sendt ut og med to hovedproblemstillinger. Da er Anne Magnus med også. Fint, Anne. Og det er jo da hovedproblemstillingen om da endring og endringsmuligheter i forhold til ny tid, korona og nye måter å jobbe på, etc. Og så er det det med utenforskap, som jo er utrolig viktig å gjøre noe med som sådan. Og hvis vi ser tilbake da til administrasjonsutvalget, så hadde vi jo en runde på dette med de to representantene fra organisasjonene. Og dette er jo da noe vi skal ta fram til neste formannskap, står det. Og det er jo da nå gjort. Og så er jo spørsmål, hva kan og bør vi svare og legge til grunn overfor KS på dette her? Det er jo lagt opp til at vi ønsker å si noe og svare noe tilbake igjen til KS på det. Men jeg vet ikke, kan du supplere meg litt, Anne, kanskje på det, før vi tar en drøfting i formannskapet i forhold til de punktene som er lista opp her i saksutredningen. Vil du supplere meg litt, Anne? Vær så god. Ja, du har egentlig sagt litt sånn både gangen i det, men etter vi hadde administrasjonsutvalget sist, da, så fikk jo jeg liksom litt med meg litt innspill fra dere. Og så har jeg jo supplert, for vi kom ikke gjennom hele lista. Så da ser dere litt de tankene jeg har gjort meg, og de er også litt på bakgrunn av et sånt HR-nettverk som jeg diskuterer ting i. Sånn at dette er det flere kommuner i distriktet da, som vi har diskutert litt, og dermed så har vi dermed har jeg endt opp med disse forslagene. Og hvis dere støtter det, så er det jo greit, men hvis dere har noen innvendinger eller tanker eller endringer, så gjør jeg jo gjerne endringer på saken før kommunestyret, før vi sender det til kommunestyret. Så. Takk skal du ha. Da, jeg ser du har åpnet mikrofonen, Fred. Kanskje om du vil kommentere. Ja, jeg rakk ikke rekke opp hånda en gang. Nei, takk for det. Nei, det er stort sett greit. Det er et kulepunkt jeg lurer på hva som ligger bak, og det er jo dette med om det er spesielle statlige virkemidler i tillegg til kommuneøkonomi som kommunen da opplever særlig begrensende for omstillingsarbeidet. Og så er det nevnt, første kulepunkt er bemanningsnormer. Jeg mener at bemanningsnormer i utgangspunktet er en fordel for oss som liten kommune. Mm. Blant annet i forhold til skole, så er vi nå nærmere bemanningsnormer, det lærerpersonellet vi har og sånne ting. Mm. Jeg har lurt litt på hvilke betraktninger som har gjort der ut fra at det er Krøsra kommune som svarer. Ja. Ja. Takk. Skal vi ta noen flere innlegg, Anne, eller vil du kommentere med en gang? Nei, vet du hva, det er bra. Bare still spørsmål, for det er litt egentlig det jeg trenger. Jeg trenger litt dialog på disse punktene. Men bemanning, ikke sant? Det gjør ting jo litt mindre fleksibelt også. Så det er jo fleksibilitet i forhold til de rammene vi har versus normer. Og så er det jo opp til oss da, å tenke hva er det som er, hva trives vi best med. Men jeg kan godt fjerne det punktet inn i neste sak. Men vi mister jo fleksibiliteten vår. Det er egentlig hovedgrunnen. Greit. Gustav, vær så god. Ja.
punktet er jo sånn noenlunde, jeg er nok enig med en Fred litt, men dette er jo ting som vi skal sende over, og som er kommunens, kall det offisielle svar, og det er bra. Vi må sende inn og påpeke ting, og ja. Men så er det da kanskje å gå i dybden litt. Det har vel ikke direkte med saken her, men jeg vil jo si litt grann om hva, noen tanker jeg har nå, og jeg har hatt det lenge. Og jeg har vel nevnt det også i sammenhenget før opp gjennom året, og det er jo at vi må gjøre en god og bedre jobb med å kartlegge våre egne unger, ungdommer. Hvor, eller altså, hvem detter ut om, når detter om ut om, og gå med på å si at hvem er det? Kan vi skaffe dem en jobb? Kan vi skaffe dem en lærlingeplass? Hvis vi går tilbake igjen til Geir Wohlers regjeringstid, så fikk vi en ganske klar beskjed om at, ikke navn, men han fotfølte nesten alle som gikk på skolen for å fange dem opp. Så vi må gjøre en god jobb, en bedre jobb kanskje. Det er mulig at alt er på stell, men jeg føler i alle fall at jeg ikke har den informasjonen som trengs for å være beroliget. Så følg opp det med, for vi er ikke flere annet enn at det lar seg gjøre, og vi må ta oss tid til å gjøre det, så vi ikke får noen som detter utom. Vi må hjelpe dem på best mulig måte. Det har ikke noe, vi kan ikke sende inn det til KS, det er ikke det jeg sier, men vi må i stedet for å sende inn overordnet, altså ikke i stedet for, men i tillegg til å sende inn overordnet signaler om at vi trenger både penger og forskjellige sånne ting, så må vi gå i detalj på det vi driver med selv og kartlegge på en bedre måte for å se hvordan vi kan takle dette. Ja, det får vel holde. Takk, Gustav. Gode signaler inn. Det er jo dette her fjerde kulepunkt under hovedpunkt 4, altså fange opp de som er i risikosonen. Det er jo det du på en måte nå går litt i dybden for, inn på vår egen arena. Så ja, veldig bra. Stemmer. Helt klart. Ja, flott. Andreas, vær så god. Takker, ordfører. Jeg tenkte på det punkt 1. Hva er viktigst for kommunene og fylkeskommunene å gjøre for å lykkes med en nødvendig omstilling? Jeg lurer litt på om vi skulle lagt ved et kulepunkt til der, som går på det med å ha nok, altså bruke nok tid på det. Kanskje det ligger i kartleggesituasjonen. Men også å kunne sette av nok ressurser til å gjøre omstillingen på en god måte. Omstillinger kan jo koste litt, og da er det viktig at vi har tilgjengelige ressurser til å kunne gjøre det også. At ikke bare at vi har en omforent forståelse, det er viktig, det er riktig det. Men det koster jo også å gjennomføre, så vi må passe på at vi har det også. Ja. Mm. Ja, bra. Flott. Da legger jeg på et ekstra punkt på den. Og så skjønte jeg at jeg skal fjerne bemanningsnormer, at dere synes at det er riktig for vår kommunestørrelse. Kan vi ikke ta med den diskusjonen i kommunestyret da, for det er jo selvfølgelig en utfordring. Det er jo ikke noe tvil om det, og kanskje finnes det muligheter i fremtiden som kan gjøre det mer fleksibelt da, og enklere for oss også. Det synes jeg det er en god greie hvis KS kan jobbe med det. Jeg er ikke imot altså, at det skal være en bemanningsnorm. Jeg bare tenker at kanskje det finnes muligheter for å gjøre det smartere. Takk. Mm. Bare prøve meg på litt i så måte på det punktet. Jeg er helt enig i det som Andreas kom inn med her, at vi får en formulering på det. Men at bemanningsnormer går an å skrive litt i retning at det er på veldig mange områder veldig viktig at det er bemanningsnormer for en sånn liten kommune som oss, men at det også på noen områder kan gi begrensninger for oss. Så vi altså tilkjenner at ja, det er fordelaktig på vesentlige områder, så kan det være begrensninger på andre områder. Fred, jeg vet ikke hva du som tok fram det, er det en mulig formulering, sånn at vi gir til kjenne at vi er ikke imot bemanningsnormer, men at det kan være begrensende i visse høve. Og så kan vi ta diskusjonen i kommunestyret. Jeg er ikke uenig at vi tar med oss en diskusjon sånn sett. Jeg mener som sagt at det har en at bemanningsnormer i de fleste tilfeller vil
være en fordel for oss rent økonomisk sett når pengene skal deles ut fra staten. Samtidig så er spørsmålet er hva vi opplever som særlig begrensende. Det er jo et sterkt uttrykk da, som vi kanskje ikke opplever. Takk. Tar vi ikke særlig i alle fall. Ja, helt inn. Men Stig Rønne, du har en kommentar. Vær så god. Jo, takk. Det er jo interessant å se hva KS skal gjøre med høringssvaret. Min oppfatning er at KS har en tydelig grunnholdning til at de er imot bemanningsnormer på grunn av at det er begrensen kommunale handlingsfriheten. Så at det er at de får noe mer å tygge på for dem som konkluderer, tror jeg bare er fint. Mm. Ja. Anne, føler du at vi kan da løfte denne inn til kommunestyret med det vi så langt har fått inn her? Ja. Er det greit for dere andre? Fint. Takk. Synes jeg stiller meg veldig bak det, og jeg har lagt opp til at, og vært positiv til at vi løfter inn disse her innspillsakene fra KS, sånn at vi får drøfta det. Det er viktig at vi sier ifra. Mm. Flott. Takker. Da regner vi, da løftes den inn på, med den bakgrunnen her. Så har vi kommet til en sak. Vertskommunesamarbeid, NAV, Modum, Sigdal og Krøsra. Og den er da tatt inn på nytt igjen nå for formannskapet i første omgang og til kommunestyret. Fordi at når vi gjorde det vedtaket før jul, når vi var på Norefjell, så hadde vi en del opplysninger rundt saken, og som var da bakgrunnen for flertallet i kommunestyret og det vedtaket som ligger til grunn. Og så har det da i etterkant kommet inn noen nye elementer i saken som er redegjort for i denne saken som nå er forelagt oss. Det er vel bakgrunnen for at den nå kommer fram igjen sånn som den nå foreligger. Jeg vet ikke, kommunedirektør, om du vil supplere litt før vi tar drøftningene rundt det, så da gir jeg ordet over til deg, så vær så god. Takk. Det er egentlig ikke så veldig mye mer å si enn det som står i saksframlegget. Det har vært en utdyping til det med vertskapskommuneområdet. Veldig presisert, og NAV Stat legger lite vekt på at det skal være et sentralkontor som er bemannet opp med alle hver eneste dag. De er tilkjenner at det er gode muligheter for lokale tjenester. Og så er det jo den satningen med vurdering å trekke ut stat som er per nå en vurdering, så er det jo vanskelig å vite om vurderinger blir til mer enn vurderinger. Jeg tror jeg stopper der. Ja, Gustav bedt om ordet. Vær så god, Gustav. Ja, jeg var jo i utgangspunktet ikke enig at vi skulle ta omkamp på dette. Men det ble jo det, og det er litt spesielt, synes jeg, at det ble det. Men ok, det er sånn er det, og nå ligger saken her. Det nye er jo den e-posten fra NAV-direktør Vestviken, som jeg oppfatter nesten i nærheten av en trussel. Hvis ikke vi gjør som NAV-direktøren sier, så kan vi risikere at vi blir styrt av noen andre. Jeg synes ikke det passer seg å komme med noe sånn. Det er litt... Det er greit nok i en heit debatt å komme med ting, men ikke sånn som det her, synes jeg. Så jeg vil da foreslå at vi opprettholder de tre kulepunkter som vi foreslo på det møtet den 10.12. Med et nytt kulepunkt, altså kulepunkt 4, som da kan lyde omtrent som følgende. Vertskommunesamarbeidet for NAV i Krøtsra, Modum og Sigdal
kommuner, ja, med samlokalisering i et felles fagmiljø i Krødsra/Krøderen, starter etter utløp av leieavtalen mellom NAV, Modum, kommune, når den utløper i 2024. For det er jo et poeng, har jeg skjønt, at det blir brukt i alle fall i e-posten, at det er jo bortkastet penger hvis vi skal gjøre noe, men at vi rigger oss med et samarbeide og har det på plass til den leieavtalen går ut. Og det er klart, Krødsra kommune sier ikke nei til dette, det står jo i forslaget til vedtak. Vi vil være med i vertskommunesamarbeidet, vi, men vi vil gjerne ha og beholde arbeidsplasser i bygda. Det er jo det som er essensen her. Ja, takk. Kan du løfte det inn i chatten sånn at vi ser den formuleringen av deg, Gustav, eller på annen måte gjøre den kjent, så er det kjempefint. Jeg kan lese den igjen. Jeg er ikke noe sånn hverken chatter eller hva du må kalle det for noe rart, men jeg kan lese den igjen, og essensen er at vi utarbeider avtaler og har alt på plass, og vi har en avtale på, for å si det sånn, og alt i orden, også lokaliseringen da i Krødsra, men at det skjer fra utløp av den leieavtalen som i dag, og som også NAV-direktøren påpeker, den gjelder da ut 2024, sånn som jeg skjønner det. Men jeg skal skrive det ned og sende det til Merete. Men bare for å forstå deg helt riktig, du opprettholder da at dette er en forutsetning, altså de tre kulepunktene som det var flertall for den 10.12. med den formuleringen om forutsetning, den drar du med videre inn i det vedtaket her, og så legger du til det punktet som du nå er. Det er riktig forstått? Ja. Ok, ja. Takk skal du ha. Fred, vær så god. Nei, jeg støtter jo det Gustav har sagt, men det jeg lurer på, er det gjort noen vurderinger av det kulepunktet fra Dahl som NAV-direktør i Vestviken? Altså at en offentlig tjenestemann at NAV kan presse små kommuner inn i vertskommunesamarbeider. Er det en mulighet som egentlig ligger til NAV? Det er jo kommuneloven som regulerer det med kommunesamarbeid. Jeg synes at det er utidig egentlig å skrive det på den måten, og jeg lurer på om det har gjort noen vurderinger om det egentlig ligger til en NAV-direktør i Vestviken å kunne gjøre det. Takk. Vet ikke, Stig Rune, om du kan svare på det sånn på stående fot i forhold til den på en måte klare innblandingen som i alle fall Fred gir uttrykk for at NAV-direktøren gjør her. Han har vel all rett til å fremme utifra sitt ståsted, men på en annen side, hva tenkes rundt dette? Kan du vurdere det litt, Stig Rune? Ja, jeg kan svare at det er ikke vurdert det Fred spør om i særlig grad. Slik jeg oppfattet den mailen, så er det å trekke seg fra partnerskapet i praksis i Krødsra som vil kunne bli konsekvensen. Sånn jeg oppfatter det, så har det skjedd noen få andre plasser. Men utover at det er orientert om det, så har vi gjort noen vurderinger på om NAV-direktøren er i posisjon til å gjøre det, si at han vil vurdere å gjøre. Er det greit, Fred? Det er vel det svaret vi kan gi så langt. Ja, det er greit. Jeg synes at det kanskje bør belyses og vurderes, gjøre en vurdering på det, da. Gjerne i forkant av kommunestyret. Ja, det signalet tar vi med. Ja, det bør vi få til kommunestyret en vurdering fra kommunedirektøren. En skikkelig vurdering i forhold til om det er greit at NAV sender ut en sånn
skal vi si. Det kan oppfattes som en trussel, da, for å si det sånn. Ja, ja men greit. Da tar vi med oss det. Da skjønner jeg at det foreligger to forslag. Det ene forslaget redegjorde Gustav Kallaker for. Ja, Andreas, der kom du, ja. Ja, da, jeg så ikke det. Beklager. Andreas, vær så god. Det går selvfølgelig helt fint. Ordfører, jeg bare vil si at jeg kommer til å stelle meg bak det som kommunedirektøren innstiller på her. Jeg var jo også kritisk til det som vi gikk gjennom med oppe på Nordfjell, for jeg synes det ble for bastant. Jeg mener at innstillingen her er noe mer åpen for samarbeid. Og jeg skjønte på NAV at de ønsker samarbeidet. Det er viktig for dem. Det står jo også der at i sakspapirene at det fremtidige lokalt NAV-kontor potensielt bestående av kun NAV sosial og rustjeneste vil bli en svært liten enhet. Det er jo da potensialet vi sitter igjen med hvis vi ikke får til et samarbeid i mine øyne. Og det tenker jeg at vi må legge fra oss den gamle tanken om at alle kontorer er bra. Det er klart ønskelig med et kontor, men samarbeidet setter jeg høyere. Takk. Takk skal du ha. Hvis jeg får lov å gi til kjenne, jeg også stiller meg bak kommunedirektørens forslag her. Også fordi jeg har hatt en runde med de to andre ordførerne, og de ønsker jo at vi skal finne en løsning her som gjør at vi samarbeider på NAV-sektoren i de tre kommunene, og så at den finner formålstjenlige fordelinger av hvor da personellet skal sitte hen, når de skal være til stede og så videre, og at den er fleksibel inn i en sånn type diskusjon. Det er i alle fall signalet jeg har fått med meg fra de to. Så jeg også stiller meg bak det forslaget her, at vi ikke er så bastante, men siktepunktet er helt klart at ja, vi skal ha flest mulig NAV-ansatte som har sitt tilhold i Krøsra, og ikke minst vi skal ha bemanning som gjør at vi skal betjene de som trenger den type betjening på en tilfredsstillende og god måte i bygda her. Det er utgangspunktet mitt. Gustav Kallaker, vær så god. Ja, bare sånn veldig kort. Avslutningsvis, det er to ting som er viktige. Det er nærhet til tjenestene, altså brukernes ve og vel. Det synes jeg er veldig, veldig viktig. Og så har jeg da behov for å nevne igjen at Krøsra kan ikke miste noen arbeidsplasser. Mm. Og et kontor på Krøderen for eksempel, det ville ligge ganske så sentralt til i forhold til Sigdal, Krøsra og Modum. Da skjønner jeg at vi har to ulike vedtak, forslag til vedtak, det som da kommunedirektøren innstiller på, og det som da Gustav Kallaker har referert, og som er et tillegg med tilleggspunkt i forhold til det som opprinnelig var vedtaket fra kommunestyremøtet på Nordfjell i forrige år. Er det nødvendig at vi refererer noe videre konkrete innholdet i det? Er det greit at vi har det til avstemning nå? Helt greit, og jeg sender over det, teksten på det fjerde kulepunktet til Merete da i etterkant av møtet. Ja, det er bra. Det er bra. De som stiller seg bak kommunedirektørens forslag, de gir tegn med å rekke hånda i været og holde den der sånn at jeg ser det på chatten her. Da er det tre som da stemmer for kommunedirektørens forslag, og det er vel kontra antageligvis ganske greit at Fred og Gustav stemmer for det forslaget som Gustav fremma. Greit? Det nikkes. Fint. Takk skal vi ha. Da går vi til kommunestyret med den innstillingen. 3, 2. Da har jeg en liten utfordring, men jeg tror vi da overlater også at vi prøver å komme et stykke i vei med den saken med boligutvikling Krøsra, hvor jeg må tre tilbake.
Og at så har jeg litt problemer i tid med deg, Kristine, men vi får se hvordan saken drar videre. Og da ringer jeg opp Bjørn Christian, sånn at han kan komme inn i bildet. Og overlater jeg da klubba til deg, Andreas, og da styrer du dette. Sånn at men vent litt grann, så vi får med Bjørn Christian. Jeg ringer, så han kobler seg på her. Da kobler han seg på, og da ser du det noen kommer på, Andreas, og så kobler jeg ned meg selv her. Det er supert. Men jeg kan få lov til å høre på. Ja, det skal jo være greit vel. Der, Bjørn Christian, er du med oss? Jeg er med. Supert. Da er vi alle mann alle. Da er det sak 1321, boligutvikling på Krøderen. Her har vi jo da fått tilsendt en del spennende områder. 5 i tallet, som vi skal ta stilling til om hvordan vi ønsker å utvikle videre. Vi har jo vært borte i disse sakene litt tidligere, både med saker for Øvre Glesnemoen og noe områder ellers på Krøderen, men som det ikke har blitt noe av. Nå har vi fått opp en lengre liste, en fin tabell med oversiktlig og fin tabell. Og en del kart, og det synes jeg er fint. Det er ordentlig i saksframlegget. Innstillingen er jo da at vi gir kommunedirektøren fullmakt til å gå i forhandlinger med eier av grunnnummer 178 bruksnummer 1 og 178 bruksnummer 34. Om ervervet areal til boligutviklingsformål, og gå i dialog med aktuelle grunneiere og eventuelt utbyggerinteresser for å avklare roller og betingelser for videre plan- og utviklingsarbeid med sikte på realisering av nye boligområder på Glesnemoen. Og kulpunkt 2, at kommunedirektøren kommer tilbake med sak om mulighetsstudie og vekststrategi for Krøderen når det er avklart hvilke offentlige virksomheter som skal ha tillåt på Krøderen i fremtiden. Vi begynner vel med administrasjon. Er det noe dere ønsker å tilføye til saken? Sigrunne? Da tror jeg gir ordet til Morten. Så hvis du har noe tillegg i Morten, eller vil innlede mer, så kan du gjøre det. Nei, jeg tenker det er vel ikke så mye å tillegge foreløpig. Det som vi har jo hatt sak tidligere om boligutvikling, og saken innledes jo litt med det, og vi ser jo da hvilke områder vi hadde som første og andre prioritet i den saken. Og så har det jo vært en dialog med de grunneierne som har de områdene i etterkant. Men vi har ikke kommet til noen løsning der, noen frivillig løsning. Så det vi nå presenterer er jo da muligheter for å få til frivillige løsninger med grunneiere som er positive til å ville utvikle områdene sine. Bare så det er presisert. Mm. Jeg tror jeg bare venter der, så hvis det er konkrete spørsmål, så hekter jeg meg på igjen hvis jeg får lov. Ja, takk. Da tenker jeg at ordet er fritt. Gustav, du åpner ballet. Vær så god. Ja, det er jo bra, en bra sak dette også.
veldig, veldig grundig. Og det er jo også en vesentlig sak her som jeg synes er bra, og det er jo at denne bygger også på kommuneplanen samfunnsdel som vi har vedtatt som styrende for utviklingen i Krøsra. Det er viktig. Så er det å se litt på, la oss begynne på østsida. De områdene som er tenkt inn ved Vengardsjorda, altså det tilhører jo da 178 og 178-34, som antagelig er av Britt Olav Monsrud, sånn som jeg vurderer. Pluss de områdene på andre siden av Stensrudveien. Det er bra. Dem må vi se på og prøve å finne en god løsning på og kunne bygge der. Det må jo være det første vi begynner med, og da har vi altså antageligvis en 15-20 tomter eller mer som utifra dagens byggehastighet vil holde en stund, så vi har i alle fall noe å begynne med, mens vi jobber med eventuelt det på andre siden av brua, altså vestsida. Men først så har jeg et par spørsmål omkring det med østsida. Jeg vet ikke, det er mulig at Morten kan svare på det. Altså kommunen, hvis vi går til Breskåsen, så er det vel fortsatt noe av Breskåsen som ikke er bebygd. Det er det ene. Og det andre er jo, det ligger jo et område også på øversiden av veien bort til Nordre Vassnerud, altså fra Breskåsveien, eller Stensrudveien da, på øversiden av den veien og mot gården Nordre Vassnerud. Er de to områdene tenkt noe på? Og særlig det som vel da kommunen eier, for det er vel ikke noe tvil om annet at det er en del av Breskåsen som ikke er bebygd, men som kommunen eier. Hvis du tar fram karta, så ser vi vel det kanskje. Jeg er litt usikker. Jeg har ikke godt nok kart her, men jeg ser jo det kartet som er vist på side 17 i saksframlegget. Der kan det tyde på at vi kan se at det er områder som er hvite. Berge Morten, kan du få opp det kartet eventuelt på skjermen, så vi kan prate, se på kart og prate sammen omkring de to områdene som jeg nå nevner. I tillegg til det innerst inn i Breskåsen, da, som jeg synes er greie. Takk, Gustav. Skal vi begynne der? Morten, har du mulighet til å gjøre det? Ja, jeg jobber med saken og bare har litt grann tid for å få åpnet det. Ja, supert. Jeg har litt tynn kobberledning her, skjønner du, så det tar litt grann av tid med kart. Ja, men det får gå. Vi har vel ikke dårlig tid. Det er mulig det står et bordbein på tråden her, jeg vet ikke. Det kan være det. Ja, det er kanskje dårlig utbygg på Modum. Ja, jeg tror de har prioritert Krøsra der, altså. Ja, men det er jo det vi har jobbet for i alle år, det. Skal vi se om dere ser, får dere opp et kart nå? Der får vi kartet, vet du. Ja. Vi kan jo legge på da hva som er regulert i området, for at det er jo reguleringsplaner i dette området som jo styrer arealbruken, og det er jo riktig som han Gustav sier, det finnes områder her som kommunen eier. Men de er jo da regulert eksempelvis til friområder internt i boligområdene. Så vi har jo vært konkret og sett på et av de friområdene. Vi kan kanskje blåse opp kartet litt mer, så det blir litt lettere å se det.
Det er jo også en stor lekeplass inn i Breskåsen-området, som er regulert til det formålet. Men vi har fått opp, ja. Det er lekeplassen, den glemmer vi, for den skal jo selvfølgelig være der. Men du har et stort område litt på nedsiden av høgspenten der, som er grønt. Det store grønne området der. Ja. Og det er jo da i kommuneplan, nei, i reguleringsplan regulert til et friområde. Ok. Ja. Det betyr at det området, der kan du ikke sette i gang en bebyggelse uten å omregulere området. Og det er jo også en hensikt med å ha noen sånne friområder i store, større boligområder, for å ha noe grønt drag og sånn, altså nærområde. Det var jo, vi var vært Åsen der og kikket, det er en fin beliggenhet og fin utsikt oppå der. Men vi så jo at området her var det stier, og det var liksom, ja, noen sånne små bålplasser og litt grann. Så det er et område som blir brukt da, så det er viktig for nærmiljøet at det er noen sånne grønne lunger. Så derfor så vurderte vi ikke gå videre med det området. Ja, den er grei, den kjøper jeg. Og så har du neste område som egentlig er utenfor Breskåsen reguleringsområde, og det er da mellom Breskåsen området og veien fra Stensrudveien og inn mot Nordre Vassenrud gård. Der har du et litt større område. Der, ja. Der som dere ser pila mine nå. Ja, prøvnt der, ja, ja. En utvidelse av Breskåsen for eksempel, med det området, er det et tema å gå i dialog med eierne, de nye eierne av Nordre Vassenrud? Har de tenkt på det området? Det har vi tenkt på, og vi har hatt det opp i møte med nye eier på Nordvassenrud. Han er nok ikke negativ til det, men her ligger det altså servitutter fra tidligere eier om at det området ikke skal bebygges. Jaha, sånn at, er det noe holdbare greier det, eller er det... Nei, det er jo en privatrettslig avtale som ligger til grunn, som jeg har forstått det da. Sånn at han kan ikke bebygge det området uten at tidligere eier har godkjent det. Hans Ole kan sikkert supplere meg på det, men det er i hvert fall den forståelsen vi har fått, at det er ikke aktuelt å bebygge det området nå. Nei. Er det noe vi kan se nærmere på og jobbe med og finne litt mer ut av, uten å legge for mye i det sånn i første runde? For i første runde så tenker jeg meg jo i andre enden av Breskåsen, der som vi har vært innom i 178-1 og 178-34, pluss på andre siden av Stensrudveien, det er jo et område som da kan være en 10-15 tomter, nei 15-20 tomter, kanskje mer. Ja, vi har stipulert det til noe sånt rundt der, ja. Men kan vi gjøre oss noen tanker, ikke her og nå, men til neste korsvei omkring det området som vi nettopp snakket om, altså hvor det lå noen private ting i forhold til ikke lov å ikke bygge med godkjenning av forrige eier. Er det noe vi bare tar noen tanker omkring det, så vi får fram det også etter hvert? Ja. Hvis jeg kan bare kommentere, så var det som Morten sa at de områdene som vi fremmer nå, der har vi positive signaler fra grunneier til at det er kurant å komme av mål og bli enige om en frivillig avtale. Så har vi selvfølgelig vurdert mange andre ting, og det er klart når vi skal starte et reguleringsarbeid, så tar vi med oss signalene deres, så vi tar dem med tilbake til grunneier og ser på om vi har mulighetene til å få til noe også i det området der, men så langt vi har identifisert, så er det ikke ønskelig å få det til noe der per nå, men vi tar med signalen deres inn i en videre diskusjon. Så har du et område til også, som jeg var på takt ligger veldig sentralt til, med både vei, vann og hele pakka. Og det er jo på venstre siden av Stensrudveien innover, mellom Bekk, og veien. Det er klart det er litt skrått, og det kan være grunnforhold som gjør at det ikke er egnet til bebyggelse, men det ligger jo et svært område også langs venstre siden av veien oppover. Du finner sikkert det, og du, Morten? Morten, vær så god. Ja, det er, hvis dere klarer å se musepekeren min, det er altså det området på venstre siden av Steinsrudveien, før vi kommer opp i det området vi har vurdert.
Vi har også vurdert det området på venstre sida. Der er jo et tidligere et jorde som er i ferd med å gro igjen. Litt skrått terreng, og så har vi da en ganske tydelig ravinedal i den bekken, og vi var og kikket litt på massene der, og vi mener at her vil grunnforholdet være ganske utfordrende, og det vil nok antagelig bli et stort behov for å gjøre grundige grunnundersøkelser før man i hele tatt kan bebygge noe. Og litt med, håp og sagt, med ras og skred i friskt i minnet, så er ikke det et prioritert område å gå på. Dessuten så ligger det forholdsvis lavt i terrenget, og det er ikke den store utsikten der. Du ser riktig nok ned mot fjorden og i retning mot, mot Glesne området. Men vi vurderte at den kollen i bakkant var et langt bedre område å ta fatt på. Ja, jeg er jo helt enig. Jeg var vel også inne på det at det er jo noen terrengutfordringer langs, eller mellom veien og bekken der. Og det er et djupere område. Men så er det et spørsmål omkring det området som er på 4205 kvadratmeter, da, som ligger innenfor C-feltet i Breskåsen. Det er jo riktig som det står i sakspapirene, at det bør kanskje benyttes i første omgang til å fylles opp, for det er et høl. Og hvis man får fylt opp det, så vil jo den flata kanskje bli et brukbart boligområde, de 4500 eller 4200 kvadratmeterne. Så det er vel viktig, men det må vel fylles opp der, for det er jo et høl. Ja, det er riktig. Det er en lita flate nærmest veien, og så stuper jo ganske fort ned mot den bekken, liksom ned mot en avsats. Ja. Den vurderingen vi har gjort er at hvis vi skal bygge ut den kollen, så der vil det bli ganske mye behov for å gjøre terrengforandringer, og at det antagelig vil bli et masseoverskudd. Og da vil det være gunstig å ha et område i nærheten som man kunne fylle opp, og da ta i bruk det også til boliger i fremtiden. Altså, det er litt tanken bak det. Sånn som området er i dag, så er det ikke bebyggbart på 4,2 mål, men det er kanskje du kan få til ei eller to tomter, men det betinger en oppfylling der, og da må det også gjøres grunnundersøkelse før man kan begynne å fylle opp sånne områder da, sånn at det ikke belaster det, sånn at det kan bli ras og skred i det området. Ja, nei, det er helt greit. Jeg kjøper den, og jeg vil for så vidt. Jeg leser jo ut ifra sakspapirene at det er jo det du har tenkt på. Ja. Så den er jo grei. Videre litt da. Da har vi altså sikret oss, altså første pri, det er å sikre oss da en 14-15 mål inni Stensrud, eller inni Breskåsen, som da eies av Nordre Vassenrud, og en vei da inn på den eiendommen til Britt Olav. Det er vel det som er det enkleste og greieste, og da har vi en start som kan holde 2-3 år, kanskje, eller mer, for ja, det vet vi ikke. Så har vi videre på Krøderen da, og det synes jeg kanskje ikke var nødvendig, å begynne å ta inn Krøderen skole her. Vi er midt i en litt sånn betent, en liten krigszone i forhold til skole. Og da kanskje dra inn skoletomta på Krøderen som boligfelt eller boligområde nå, det synes jeg kanskje ikke var nødvendig. Så bare det er sagt, det må jeg nok si. Hvis vi går da på vestsida, så er det som jeg har tatt opp før, og det vet dere, og det nevner jo her nå, kommer jo veldig godt fram for så vidt, og det er jo at det finnes allerede en reguleringsplan for å utvide, kall det gamle Glesnemoen, vestover mot Glesne eller Gutova. Det vil være muligheter der for en 50-60 tomter, i et område som er godt egnet, sånn som jeg ser det, for å bygge, lett å bygge. Det ligger infrastruktur fram til grensa. Om den er stor nok for å takle alt en sånn utbygging vil medføre, det vet jeg ikke nok om.
Men i alle fall så vet de at det gjennom området går en høyspennkabel som kan takle veldig, veldig mye mer enn det som ligger i den planen fra sånn rundt 1980, er det vel. Så det området, det bør vi prioritere og finne en løsning på. Helt klart, og i ytterste konsekvens, ekspropriere. Det var den gangen i 1980 også stor motstand fra de grunneierne som hadde områder der. Det med ekspropriasjon var et tema. Om det ble gjort, det husker jeg ikke. Men det er klart, i kommunale papirer fra den gangen, så kan vi sikkert lese hva som skjedde. Det er en annen sak også, og det er jo at det området da, som jeg nå snakker om, det har en beliggenhet som er veldig fin. Og det er jo det vi skal selge. Vi skal selge god beliggenhet. Du vil ha fjorden, du vil ha bedre solforhold enn det første byggetrinnet i Plesnemoen, det som ligger der nå. For der var jo et tema den gangen med blant annet et brev fra den gangen doktor Kvammen, heter han vel, Guri Kvammen, om at det var skyggefullt, veldig skyggefullt på den delen som ble bygd ut. Det kunne være, og var vel registrert, tror jeg, en 10-12 uker uten sol. Og det er jo ikke noe særlig å selge av tomter i Krøsra uten solforhold stort sett året rundt. Og jeg tror det ligger bedre til rette på alle måter bortover i det jeg kaller Glesnemoen. Det ligger altså et annet område som ligger inne i arealdelen til kommuneplan. Og det er jo oppover langs Finnerudveien, som jeg ser på som mindre attraktivt. Boligattraktivt, der vil det sannsynligvis, sånn som jeg registrerer det, har registrert det, være mer skyggefullt. Så jeg vil foreslå at vi går for å få tak, eller ikke få tak i, det er jo ikke riktig ordet, men at vi først og fremst prøver å få til en minnelig ordning med en utvidelse vestover, og i ytterste konsekvens tenker oss en ekspropriasjon på det området. For det er et veldig fint område, og det ligger i nær tilknytning til Krøderen tettsted. Og vi har ikke minst en reguleringsplan. Den er riktig nok fra 1980 cirka, men den kan brukes med en del, håper sagt, vi må oppgradere den en del, for det finnes jo sikkert en del regelverk som er endret fra den gangen. Så det er vel foreløpig, så får det klare seg. Greit, Gustav, takk. Jeg så Kristine hadde satt seg opp her, men hun skrev da i chatten at hun måtte gå med støtteinnstillingen. Bare kjapt da, sier hun, vi er fortsatt vedtaksdyktige, er vi ikke det? Altså, hvem er det som deltar i møte nå? Er det Kristine eller er det Bjørn Kristian? Nei, Bjørn Kristian er vara for... Det er vedtaksdyktig, men jeg tror ikke det er mulig å stemme når det ikke er til stede under avstemmingen. Nei, vi må vel prøve å holde litt system i dette her, så vi liksom ikke plutselig er 6 stykker i formannskapet. Det er greit, Gustav. Vi er Bjørn Kristian inne for Martin, og så har Kristine måtte reise. Da vil si at vi er 4. Ja. Og da, Kristina har ikke stemt på noe, men hun bare sier at hun støtter innstillingen, for hun har satt seg på tallelista, men måtte gå. Da har jeg satt meg selv på tallelista. Jeg er for så vidt enig i mye av det Gustav sier her. Det med å se på boligtomter, fremtidig bruk av området for Krøderen skole, det synes jeg er alt for tidlig. Vi må ta oss og legge den på is. Det kan vi heller komme tilbake til om ting blir bestemt. Men foreløpig så må vi bare legge den på is. Det er jeg enig med deg, Gustav. Med tanke på områdene i Briskåsen, så stusser jeg over det området 4, som er på 4205 kvadratmeter. Men
Men hvis det skal fylles opp og blir et område som ikke ligger nede i et dump, så er det kanskje ikke så halvgjære likevel. Det blir jo, det er jo et veldig mørkt område egentlig, men hvis vi får fylt opp ordentlig, kanskje ikke blir så gære likevel. Men tenkte egentlig på at det har notert meg at det er alltid et fryktelig område, men det er kanskje ikke så fryktelig likevel. Men de områdene jeg virkelig sikler litt etter, det Gustav, der er vi helt enige. Det er det Glestemoen Vest-området som vi har i tabellen her, som da går på det regulerte området med boligpotensial på 57 enheter, med ingen planrisiko og middels opparbeidingskostnad. Jeg kunne godt tenke meg at vi ser på det området først. Jeg vet at vi har pratet om det området før, og til det området så har jeg et spørsmål til administrasjonen om det ikke er mulig. Altså, kan vi gå høyere i pris? For jeg mener jo å si at dette her må jo handle om prisen. Det handler vel ikke om så mye annet å gjøre det. Så spørsmål til administrasjonen. Kan vi forhandle noe på pris her? Har vi fortsatt handlingsrom til det? Morten Øyland Sole, kan en av deg ikke kommentere på den? Jeg kan jo starte i hvert fall. Altså, den dialogen jeg har hatt med grunneier, så har det vært veldig bastant at nei, jeg ønsker ikke å realisere dette området på kort sikt. Han er skaubruker, ønsker å fremme den skauproduksjonen som er i gang i området, og har ikke noen kortsiktige planer om å realisere det. Han var heller ikke villig til å selge området til kommunen. Jeg spurte konkret om det. Kunne det være aktuelt å selge det til kommunen? Nei, han var ikke interessert i å avhende dette området. Så det er på en måte hans utgangspunkt. Jeg har ikke forespeilet noen pris, og det har jeg heller ikke makt og myndighet til å gjøre. Men det er klart, det vil jo alltid være grunnlaget for en forhandling, dette her med pris. Så jeg har bare lyst til å kommentere det som ble dratt opp her, altså muligheten for eventuelt en ekspropriasjon. Det er jo sånn at en reguleringsplan, den gir grunnlag for kommunen til å kunne ekspropriere, dersom planen ikke er eldre enn 10 år. Denne planen er mye eldre enn 10 år. Den er fra 1979. Sånn at uansett så må området omreguleres før det kan bli aktuelt med en ekspropriasjon. Bare sånn at det er klart for formannskapet. Ja. Takk. Da har Bjørn Kristian bedt om ordet. Ja, takk. Jeg er jo for så vidt enig i mye av det som blir sagt, og jeg er også enig i at det området som er regulert til 79 er et veldig, veldig fint område, men jeg håper ikke at vi må komme dit at vi må ekspropriere grunn for å få til boligtomter i Krøsra. Altså, nå høres ikke ut som det er så enkelt heller, men det hadde vært veldig positivt hvis grunneieren hadde vært med på det frivillig, men jeg håper at vi finner arealer som ligger nært og som er gode nok uten å ekspropriere. Også i forhold til det med Krøderen skole, så det er jo ingenting som er låst med å ha det med sånn. Selv om det eventuelt skulle bli et annet utfall enn det som ligger nå, så det er i så fall for ikke skape støy rundt det. Men det er jo ingenting som er låst med sånn som saken ligger, tenker jeg da. Takk. Takk skal du ha. Da er det Fred. Jo, takk for det. Det er egentlig det samme som flere har vært inne med her på nå, og det gjelder altså administrasjonsforståelse av det vedtak vi eventuelt gjør. Og da altså strekkpunkt 2 i kulpunkt 1, som er å gå i dialog med aktuelle grunneiere. Jeg mener jo at sånn som diskusjonen har vært der nå, er at et klart signal fra kommunestyret er at Ål skal forfølge den vi har snakket om nå, med den der det foreligger en gammel reguleringsplan. Og sånn at det er et signal fra oss at det er også en aktuell grunneier, sånn at ikke forståelsen er at han ikke er aktuell lenger. Takk.
Takk, Fred. Da har jeg Gustav på lista igjen. Vær så god, Gustav. Ja, det en Fred sa der er jo helt vesentlig, og hva som trengs for å oppgradere den planen fra 1980, det vet ikke jeg. Men det kan da vel ikke være det helt store. Det vil sikkert koste noe både penger og arbeid, men at vi får den planen opp på et godkjent nivå i forhold til eventuelt også prøve å ekspropriere hvis vi ikke finner andre løsninger, men fortrinnsvis andre løsninger. Og så hadde jeg hatt veldig god lyst til at noen gravde og graver litt i 1980 cirka, for å se hva skjedde egentlig i forhold til kjøp den gangen av det området som da tilhører, eller den gangen tilhørte, ja, det er jo Knut Martin vi snakker om, altså den gården eller gårds- og bruksnummeret. Hva skjedde i forhold til kjøp av det området? Vi vet hva som skjedde med kjøp av området Hølhaven, som jeg kaller det. Det er jo ganske nært, og det har jeg stort sett lagret i huet. Jeg har også en del ting lagret fra 1980, men jeg har ikke dratt fram og tenkt så mye på det enda, men det er klart det må jeg gjøre. Og jeg vil be administrasjonen, ikke minst, da finne ut hva skjedde egentlig. Ligger det noen ting som er retningsgivende for en videre utvidelse gjennom Glesnemoen mot Gutua allerede i 1980? For det gjør det vel sannsynligvis, ettersom det ble laget en reguleringsplan på 57 tomter, også for det området. Så litt mer, det er veldig mye som ligger her, og veldig mye bra, men kanskje litt mer omkring hvordan det ble kjøpt, eller ervervet den gangen. For det er vesentlig, det er det beste området, det er ikke noe tvil om, når vi snakker om vestsida. Men vi har sikret oss, eller vil kunne sikre oss noe på østsida, som gjør at vi har litt grann bedre tid på å sikre oss store områder på vestsida. Takk. Takk, Gustav. Da så jeg Stig Grønne. Du har labben oppe, da har du kanskje noe svar til den, Gustav. Vær så god. Ja, jeg har informasjon om at den avtalen fra 1980, det ble inngått en frivillig avtale basert på en trussel om ekspropriasjon. Nei, takk. Ja, da bekrefter du det jeg vet. Da har jeg satt meg opp meg selv helt til slutt her nå. Ikke til nødvendig til slutt, men i hvert fall nå etter dere andre talerne. Er det nå noen som har noen andre forslag til vedtak? Jeg også stiller meg bak det at når vi skal gå i dialog med aktuelle grunner her, at vi er veldig frem på overfor det området som er regulert, for det virker på meg som et veldig, veldig ålreit område. Naturlig utvidelse i den retningen. Ja, selv godt kjent i Briskåsen for så vidt. Spent på å se hva vi kan få til der. Ja, de andre områdene tenker jeg kanskje at vi legger litt i glemmeboka. Foreløpig ikke i glemmeboka, men litt tilbake, og så kan jeg heller komme tilbake til det. Men jeg er enig som Gustav sier, at da gjør kanskje de områdene i Briskåsen at vi har tid til å få sett nærmere på de regulerte områdene i Glesnemoen. Gustav, da har du bedt om ordet. Vær så god. Ja, det jeg tenker en litt annen ordlyd da, kanskje, på vedtaket, og det er at å gå i dialog med aktuelle grunneiere, fortrinnsvis grunneier, nå husker jeg ikke nummeret, men det er i alle fall det området som ligger vestover. 176.5, ja. Mm. Ja, fortrinnsvis 176.5. Og eventuelt utbyggingsinteresser for å etablere, eller avklare roller og så videre. Ja. Det er fortrinnsvis det vi snakker om, som jeg vil foreslå inn. Det du sier er å gå i dialog med aktuelle grunneiere,
komma fortrinnsvis grunneier av altså 176 bruks nummer 5. Ja. Og eventuelt, ja. Ja. Yes. Ja. Ellers så er det greit at kommunedirektøren kommer tilbake i forhold til dette, i forhold til vekststrategi og på Krøderen og så videre. Ja, takk. Bjørn Kristian, vær så. Ja, jeg har ikke noe annet forslag, men jeg tenker at for å få oss litt tid så går det an å sende videre til kommunestyresaken, sånn som uten noe vedtak også. Er ikke det en mulighet? Jeg kjenner dere som sitter her fast bedre enn jeg gjør. Nå ser jeg vel, må noen rette på meg hvis jeg sier feil, men denne skal vel ikke til kommunestyret per nå. Det står at vi fatter vedtak, så vi... Ja, den skal ikke til kommunestyret. Nei, så vi må fatte et vedtak her i dag. Det gjør vi ved å ta fortrinnsvis 176. Ja. Som en endring i vedtaket. Mhm. Hva, da er vi fire. Fred? Men bare for, jeg kan, det går noe fremme forslag om å sende til kommunestyret, det jo ikke noe veien for det, eller? Bare for å avklare saksgangen. Så til grunnen kan du svare kjatt på det? Dette kan Gustav bære av meg, men jeg tror det er mulig å fremme det forslaget, ja. Det er det helt sikkert, så hvis Bjørn Kristian vil gjøre det, så må vi jo stemme over det, og så blir det nedstemt. Og så... Har du noen avvikende syn på det, Gustav? Nei, det er sikkert lovlig det, men det vil jo da måtte stemmes over, og regner jeg med, og da vil jo det bli nedstemt, og så har vi da et forslag til vedtak i formannskapet, som da er 3-1, da, for vi er vel bare 4 nå, hvis ikke har du... Men det får vi får ta det, så det når vi kommer så langt, Gustav. Ja, ja. Men Bjørn Kristian, vil du da fremme det som et forslag til vedtak? Ja, jeg vil fremme, altså jeg vet ikke hvordan det skal formuleres, men jeg vil fremme å utsette og ta det til behandling i kommunestyret. Ja. Så må vi finne en passende ordlyd rundt det. Da, hvis vi vil ha det da som et rent utsettelsesforslag til kommunestyret, eller som et forslag opp mot det som ligger til vedtak her? Ja, det spiller vel ikke så stor rolle det, så... Nei, da tar vi det opp mot det som står her. Ja. Er det, Gustav, du har hånden oppe, vil du ha et ord før vi går til avstemning? Da er det Hanna som henger igjen, for å si det. Det er greit. Jeg er litt treg av meg, så jeg fjerner det. Ja, den er grei. Da gjør vi det sånn at vi stemmer over kommunedirektørens forslag til vedtak med Gustav sitt endringsforslag i ordlyden. Da bare gjentar jeg det en gang til. Det er da i strekpunkt 2 i kulpunkt 1 å gå i dialog med aktuelle grunneiere, komma fortrinnsvis 176/5 og eventuelt utbyggerinteresser og så videre. De som stemmer for forslaget, de markerer ved å reise hånda, og de som stemmer imot forholder seg rolig. Da har vi 3 for, og så kontra på den. Dem som da stemmer for Bjørn Kristian sitt forslag. Reiser hånda, ja. Det var 1. Da har vi den 3-1. Takk. Knut Martin, er du med oss? Da er jeg med igjen. Da er du med igjen, og da har vi... Dukker opp alt. Fint. Andreas, takk skal du ha. Da losa du oss gjennom den saken der, som sådan. Fint. Og jeg hørte vedtaket og avstemningen. Og da tar jeg over, og da er vi en i manko, i og med at Kristine har forlatt det gode selskap, men vi får gå videre. Nå er vi jo gjennom sakslista som sådan. Jeg har bare lyst til å... Ja, unnskyld, Bjørn Kristian, du er med. Unnskyld, beklager. Ja, det var jo for så vidt avtalt at jeg skulle steppe inn for Kristine. Ja, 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 ja. Nei, men det er veldig bra. Kan jeg forlate hvis det er ønskelig? Men... Nei, da. Du er rettmessig medlem av formannskapet i det videre. Nå tenkte jeg feil her. Så bli med videre. Vi er gjennom sakslista som sådan. Men jeg har lyst til å, jeg skal ta en orientering før også har Gustav spurt om å få lov til å komme med et par spørsmål.
Så den, det jeg skal ta opp, det jo at vi hadde det innspillsmøte sist torsdag i forhold til skolesaken. Da var det bebudet at vi også skulle ha en orientering om det som pågår når det gjelder stedsutvikling, Krødalen og Noresund. Det ble det ikke tid til og det, den dagen. Og jeg ønsker da at vi kan komme tilbake til å få den orienteringen ved neste kommunestyremøte, altså nå den 18. februar. Og at vi kan legge inn det. Vi har også to andre orienteringer, blant annet fra Hallingdal renovasjon i forhold til det som må utvikles der, og en orientering i forhold til hva, som vi har vært inne på tidligere, litt mer hva Kongsberg-regionen som sådan i så fall kan bidra med som et bakteppe for den diskusjonen vi etter hvert skal ha rundt det. Men da regner jeg, håper at vi da kan også få den orienteringen fra administrasjonen her i forhold til det som rører seg når det gjelder stedsutvikling Krødalen og stedsutvikling Noresund da i det møtet. Bare så det orientert om. Men da, Gustav, er det din tur til å komme med de spørsmålene du bebudet innledningsvis, så vær så god. Ja, det første er jo, jeg vet ikke om det er mulig, men er det mulig å få tilsendt så vi i god tid har det innbyggerinnspillet i forhold til skole i forkant nå? Eller er det noe som er... Nei, da, det er... Det er plotta inn, det ligger i ESA her, så det er en offisiell sak det, så hvis du ønsker det tilsendt, det er ei side med de innspillene der, så det skal du gjerne få, den er under behandling, og som jeg har sagt tidligere, skal jo da tas fram i sammenheng med de øvrige tingene rundt hele skolesaken, så, men det skal du gjerne få. Ja, jeg ønsker det innspill, og det er vel en begrunnelse kanskje også, pluss alle navnene, det er vel det som er total eller hele innspillet, eller hvordan er det? Ja, det er mange sider der med både da innspill via nettet, altså undertegning og en del kommentarer via nettet, og så var det jo den konkrete lista som lå på disken på postkontoret på Krødalen, som også er i tillegg. Ok, ja, jeg vil gjerne ha tesendt hele saken, for å si det sånn. Okay. Det andre jeg tenker på er jo den e-posten som vi fikk fra rådmannen for en par dager siden, hvor lovlighetskontrollen hadde havnet et feil sted. Det første jeg spør om er det mulig? Det er vel det, ettersom det blir skrivet sånn. Og det andre jeg da spør først, er det mulig? Hvordan skjedde det? Hva har skjedd? Det er det ene. Og det andre i forhold til det er at hvis vi skal ha dette behandlet i formannskapet den 11.3, så må jo de papirene sendes ut den 4.3. Og da er jo spørsmålet, er vi allerede på hælene, eller er det tidsmessig greit? Får vi alt som vi skal ha? For vi må jo nå si at vi skal ha ting sånn som det er tenkt. Og det vil si at papirer til formannskapet komplett sendes ut en uke i forkant, og det samme gjelder jo da til kommunestyret da den 18. Så jeg forventer jo at vi da har gjort oss noen tanker om det, og er det allerede gjort, eller hvordan er det? Jeg kan svare veldig kort på det du spør om. Ja, vi har fått nå tilbakemelding fra statsforvalter at de vil ha ferdigbehandlet den saken som du nevner på nå i løpet av februar. Så da skal det være tidsnok og greit i forhold til framlegg sånn som du nå er inne på. Og ja, og så må jeg på vegne av administrasjonen også eller bare beklage at den ble feilsendt sånn sett og sendt tilbake igjen til oss og så sendt statsforvalteren. Og vi har vært to ganger i kontakt med statsforvalteren i forhold til behandlingstid. Så det skal være innenfor, men jeg vet ikke Stig Rune om du vil kommentere noe mer på det. Så vær så god. Takk. Nei, det er det første som blir spurt om, så er det
hvordan er det mulig, så skulle gjerne svaret være at det er umulig. Men det har skjedd, og det må vi bare beklage. Til det andre så har vi faktisk vært i kontakt med statsforvalteren 3 ganger. Senest nå i dag, og fått bekreftet på telefon at det er sendt et brev der det står at de vil forsøke det de kan å behandle saken i løpet av februar. Skulle den skli noen dager, så er vi tett opp under å ikke få med. Så det er litt utenfor våres herredømme, men vi har fått gode, positive signaler og skriftlig. Vi finner litt i systemet nå på at de skal bli ferdig i løpet av februar. Ja, det er bra. Da rekker vi jo det. Men jeg supplerer da at om så fall vi ikke får den inn, sånn at den kan behandles og på tilbørlig måte fram mot det som er antydet av møtevirksomheter her, så er i alle fall mitt syn at den skal være med, og da får vi heller utsette behandlingen for det. Det er viktig at den saken og statsforvalterens svar tilbake igjen er med i den totale sammenhengen. Så det er, og det ble jo også, det står jo også i den mailen fra Stig Rune, at da er ordføreren innforstått med det. Bare så det jeg har sagt. Men ja, Gustav, du begynte litt. Nå hører ikke jeg deg. Hvis du... Nei, nå kom du inn igjen, ja. Jeg vet ikke hva som skjedde. Jeg var litt flåset til Morten i stad ved at det var dårlig nett på modum, men det kanskje er dårlig nett her i huset også. Ja, det vet jeg ikke, men hørte du hva jeg sa i forhold til min holdning til at den saken skulle være med inn i den sammenhengende behandlingen, så var jeg veldig klar. Nei, jeg hørte ikke det, men jeg kan konkludere med det jeg selv mener, og det er at den lovlighetskontrollen, den må være ferdig til utsending sammen med resten av papiret den 4.3. Ja, helt klart, og det var det jeg understreket. Så det er vi enige, Gustav. Det er bra. Så har jeg en liten ting til også, som jeg ikke behøver ha svar på nå, for det er vel ikke sikkert det er mulig å gi, og det er jo, vi har jo et såkalt næringsfond, hvor ordføreren har mulighet til å bevilge 15-20 000 kroner til oppstart av bedrifter. De tingene, dem hadde vi litt sånn informasjon omkring når jeg holdt på, så jeg bare lurer på hva er egentlig status der de siste halvannet året, eller 2 år for den saks skyld. Hvem har fått tilskudd til oppstart av bedrift eller næring? Kan vi få en sånn oversikt til en ikke i dag, i morgen, men forholdsvis i løpet av våren, for å si det sånn da. Det skal du få, Gustav. Jeg har vel innvilget, så vidt jeg husker, 3 i samråd med administrasjonen her. Tilskudd, det er 15 000 kroner som er på en måte lagt som en grense oppad. Tror jeg har gitt 15 000 til 2, men du skal få en oversikt over det, og så har vi 2 søknader liggende, og vi har måttet skrive tilbake igjen i forhold til å få litt mer opplysninger om regnskap eller budsjett, spesielt for de 2 virksomhetene. Det kreves også at man skal ha en registrert regnskapsfører, noe vi heller ikke har på de 2 søknadene, og det har vi da bedt om, så de ligger til behandling. Så fort vi får de opplysningene, så vil vi behandle det. Så det er status, men du skal få det. Ja, ja, flott. Det er det hele. Godt. Ja, men greit. Da er vi igjennom lista i dag. Så får vi håpe og tro at de ulike sakene går etter den rekkefølgen her. Så møtes vi da til et kommunestyremøte da den 18. februar. Og med de orienteringene som jeg nå var inne på, pluss da saksbehandlingen. Og sånn som vi ser det nå, så er det fortsatt en koronasituasjon som gjør at vi legger til grunn at vi må ta det, også det kommunestyremøtet på Teams.
Hvis det endrer seg vesentlig, så hiver vi rundt, men i utgangspunktet så tror jeg vi må møtes på den her måten, i alle fall en gang til. Og så håper jeg inderlig at vi kommer i en bedre situasjon fremover. Nå kan jeg bare opplyse dere, det sa jeg vel innledningsvis, at det var 69 negative tester på mandag av skoleungene. De er jo i karantene enn så lenge. Det blir tatt tester, eller lagt opp til tester av samtlige av de på fredag klokka 13.30 og klokka 14. Da blir de testene kjørt ned til Drammen for at vi skal da kunne få analysert de raskt og at disse ungene kan få svar forhåpentligvis i løpet av kvelden på fredag. Sånn at man da kan gå ut av karantene, gitt at de er negative. Så pågår det som sagt vaksinering nå. Vi har fått akkurat inn også hvor mange doser vi får i uke 7. Og det er klart vi skulle veldig gjerne hatt mange flere som sådan. Men sånn er jo. Vi får tildelt vår antall hetteglass. Og så er vi da i dialog med statsforvalter og helsedirektoratet løpende sist helg flere ganger, og nå er det spesielt de kommunene i Follo Halden-området som jo er i fokus, inklusive Oslo, men vi blir innbudt til å høre på i forhold til de retningslinjene som da helsedirektoratet og Folkehelseinstituttet og for så vidt også regjeringen gir til de ulike kommunene fremover. Nå er det jo sånn at det løses opp igjen en del i forhold til reise og så videre. Og vi har jo veldig mange fra Oslo-området inn i Nordfjell i helgene. Og vi har da vært i dialog, og kriseledelsen har da forfattet en anmodning til våre butikker om å pålegge folk både sine egne og kunder å ha på munnbind, og at man er nøye med å telle opp og holde styr på hvor mange det er inne i butikkene, og selvsagt også dette med spriting. Så vi har anmodet de om å passe på her, for det var jo sist helg, så ble det jo en del, eller ble forrige helg, unnskyld, det var en god del økt trafikk, og det ble jo da sagt fra butikken at ja, det var selvfølgelig både at det kom mange tilreisende til fjellet etter at det ble bebudet å stenge ned, men også veldig mange ble på fjellet i løpet av helgen og reiste ned til Nordsund for å handle opp varer for å kunne bli på fjellet utover uka. Det var masse biler som sto på fjellet i tilknytning til hytter og leiligheter over forrige helg. Og det på en måte når man ser situasjonsbildet i Follo, Oslo, Lier, Drammen, Asker, så er jo det på en måte ganske naturlig at det ble sånn. Og så er det tett dialog med skisenteret og Storhotellet og de andre stedene når det gjelder da smittevern og tett oppfølging på det. Så det er greia. Så bare det som opplysning til dere. Og så får vi håpe da at på fredag at det er negative tester på de som da skal innom og teste seg, sånn at skoleungene slipper fri i helgesvingen, og skolen kommer i gang igjen med alle elevene som sådan. Men det viser jo hvor skummelt dette er, at en buss, vi har jo også spurt om, og hatt gjentatte henvendelser til Brakar om å sette opp økt kapasitet på buss. Det er nei, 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 nei hele veien. De mener at det er bra nok, men det er klart at når vi holder kohorter på skolene, så har vi også, dytter vi på veldig hardt for å få større kapasitet på bussen, sånn at kohortene ikke slipper, altså de kan slippe å på en måte blande seg inn på bussen. Det er jo ting vi jobber med hele tiden. Det er vel den opplysningen jeg kan gi, hvis ikke Stig Rune vil supplere meg noe på det. Så det er fortsatt kriseledelse, kontinuerlig omtrent,
og vi møtes konkret en gang i uka på onsdagsmorgen for å gjøre opp status og tiltak, men så er det jo sånn at når ting skjer, så er det full jobbing. Og all ære til de som står i front her, de som smittesporer. Det har vi all grunn til, og det har jeg lyst til å gjentatte ganger si. De er flinke, og de står på helg og søkten. Og det skal de ha. Var det en litt sånn oppsummering på koronasituasjonen fra min side? Er det noen spørsmål rundt det fra dere andre? Dere følger sikkert med på nettsidene til kommunen. Vi forer inn der når vi har nye opplysninger. Så har jeg ikke sett. Da tror jeg vi med det sier takk for i dag, og takk for god debatt. Takk for gode innspill. Så skal vi svare tilbake igjen på de spørsmålene som har vært. Takk skal dere ha. Ha en fin dag videre. Ha det bra. Ha det. Ha det. Ha det. Ha det. Ha det.